Push! Am I even? Ut! Foran mål! Ja da! Rygg! Se, Ylva! Ylva! Helt alene utfor! Gå rett på! Ja, greit! Det er bra, Ylva! Ja, bra! En faller bra! Hvis den går lengre! Alene! Bare inn, Hanna! Rett på! Rett på! Ja da! Fortsetter vi! Bare hold det oppe! Start på din! Du spiller den der, gud. At ikke bare er sånn der... At ikke bare er skyldig. Bra forbi! Hadde han lengre inn! Oh. Ja. Rygg! Gå! Gå! Gå, Elva! Nei, ikke på ho. Du var litt lengre inn, og ballen er der, sånn. Nærmere hos Greddes. Heit alene, heit alene! Ja, da bytter dere. Å, det er så bra! Ja, det har vært der. Du har syklet bort. Ja, greit, greit! Oh. Det er bra forsøk, altså, Anna. Se, hun er tre. Fortsett! Bra! Alene! Gå! Foran mål! Det er så bra, Ylva. Prøv! Følg med! Gå, Ylva! Først! Spill støtte! Spill støtte! Heit alene! Gå! Foran mål, Anna! Rygg! Bra, Ylva! Gå! Gå! Klassisk! Det har du heit alene, Hanna. Heit alene, heit alene. Bare vann opp. Det er så bra. Det er så fint. Masse... Kjør! Hva er det? Dribler du da? Så bra, Hadda! Astros, alltid ligg over. Ligg på midtbana. Det er noe. Det er bra! Rett på! Det er jo mer blad. Gå forbi, og så skyter du i bra, Tuva! Ja! Helt sant. Det ser jo helt fantastisk! Dette er en fin touch. Og så skal du satt... Ja da! Nydelig! Heit alene! Vis til Anna! Heit til Anna! Heit til Anna! Nå tar du langt! Slå deg så langt du kan! En i duell, resten går bak!
er et voldsomt utspatte. Veldig. Dette er strålende, Thea. Jeg har øvd. Thea vil ha mågylde nå. Hun har øvd på det siden sist. Det var litt hyggelig gymmelig, så går jeg på flytet helt så sprått over. Hvor langt jord er hun? Ja. Kan vi ikke prate? Helt alene! Alene! Rygg! Det er start, alle. Start! Start! Herlig! Rett på mål! Rett på mål! Se her, jo. Sprette forbi den. Ja. Jeg hadde blitt kåne da. Bra, Anna! Se nå! Spill enkel! Alene! Vis deg, Anna, hei du! Greit! En til! Bra, Nora! Gå! Gå på brytrommet! Gå, Ylva, sett fart! Oi, oi, oi! Det er jo solig, ja. Ja, men er det seilere? Ja, det er jo det som er lagt. Nei, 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 nei. Ufreit, Anna! Gå, gå, Tua! Gå, gå! Start bare! Der, ja! Sånn! Nora, vær ned! Svinga ned! Vi har det synd, Erik, og forsøk! Her nå! Bare stå opp, bra! Nei! Gå! Rett på, Ylva! Ja! Ja! Skru det rommet, hvis du ikke spiller. Alene, alene! Hei, to, kom. Start! Gå, kom an! Fortsett! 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 Oi! Kom igjen! Alene! Fall opp! Heit alene, heit alene! Heit alene, rolig! Rolig, du heit alene, Nora! Gå! Heit alene! Åre synd, altså, Astros! Alene! Spill gå, Astro, til nå. Gå! Rett på mål! Rett på mål! Til bak! Bak! Slå lengre enn dette, har vi sett.
Har du ventet en for lenge, eller? Hæ? Nei, det var over 60 sekunder. Men har drøyd for lenge med ut. Frispark indirekte! Så nå tenker jeg keeperen har lært. Men han har ikke fått ut laget sitt. Nei. Bra, Iben! Alene! Trekker du den da? Start, Tuva! Start, start, start! Nå! Bra, Iben! Gå, Ylva! Gå! Bra, Ylva! Thank you.